Anders Delle, ferdig med noen økt her nede. Startet med Nordli-testen og avskilte med litt spill og litt possession. Delle, hvordan opplever du økta? Jeg opplever økta som en god økt. Med det der med test var jo bare at jeg måtte få det gjort. Og jeg synes det gikk fint. Ja, hvordan er det for deg med resultatene dine? Nei, jeg var ikke helt fornøyd. Alle liker jo å komme første mål, men at jeg kommer helt der jeg kommer, så er helt greit, egentlig. Men jeg håper å kunne få det bedre. Anders, hvordan er du fornøyd med testresultatene? Helt greit fornøyd. Føler jeg kunne klart litt bedre, men jeg har noe å strekke meg etter til neste gang. Men på possession-øvelsen, der vinner dere ganske greit de fleste matchene. Hvordan var det å spille der, Anders? Nei, det var veldig kjekt. Meg og Delle spilte bra sammen, og vi lagde litt karusell med dem. Delle, du har jo en liten sånn her herflikk inn, eller hva jeg skal kalle det, på den ene matchen der. Hvordan opplevde du den scoringen der? Nei, som sagt, jeg synes vi ligger bra som et lag, og at de andre sliter litt med å komme samlet. Det skulle bare mangle, fordi vi hadde egentlig tak på det. Og Anders, det er sånne ting Anders er glad i, og mye ball på beina, det er bare å kjøre på. Ja, for Anders, du skårer en haug med mål der. Du har det litt ekstra med å komme deg inn foran. Hvordan opplever du å sette ballen i kassa? Nei, jeg elsker jo å sette ballen i målet. Så jeg trives med det, og i dag satt de ganske mange ganger, så det var god trening i dag. More to come? Hæ? More to come? Ja.